Så møtes vi siste programmet. Hallo? Ja, hallo, Bitten. Det Reidar her. Reidar, hei. Så koselig at du ringte. Har du sett på dette programmet her, altså? Ja, det i grunn derfor jeg ringer, da. Ja, hva syns du? Hva syns du? Hva syns du? Du viser deg jo i dag som en veldig sånn... En fantastisk, snill person, føles det som. Hvordan det å være komiker og være så redd for å såre andre? Setter det noen begrensninger for det? Eller? Det gjør det. Absolutt. Men så har jeg egentlig aldri... Jeg jo ikke stand-upper, og jeg jo ikke satiriker i den forstand. Så jeg spiller jo på en måte roller. Og jeg ville aldri kunnet gå på stand-up-scenen, og jeg klarer ikke å sitte i salen heller. Og det fordi jeg blir redd for at noen skal bli lei seg. Altid redd for at noen skal bli lei seg. Men betyr det at du mener at all humor skal være uten brodd i noen retninger? På ingen måte! Nei, er du gæren? Jeg vil at det skal være brodd i bøtter og spann, men jeg bør ikke stå for akkurat den retningen. Jeg blir alltid spurt om det av journalister. Ja, hva syns du om den nye, ironiske generasjonen? Hva syns du om de... humoristene som slemme mot andre. Sånn. Jeg vil helst ikke synes noe om det. Hver generasjon har sine ting. Og du vil helst ikke si noe stygt om de humoristene som snakker stygt om andre.